BRG-gruppen har gjort det mulig å lage denne episoden av Plussprat, sammen med møbelfabrikken Christensen og Christensen. Han kom bortover, og så legger han hånden på skuldra mi og sier at mine synder er til på veien av Gud. Og plutselig så føler jeg noe jeg aldri hadde ant jeg skulle føle, nemlig at det føltes som det var tilgitt. Jeg kjente at det var en der som tilga meg. I dagens Plussprat skal vi møte en person som for alltid vil være stemplet som drapsmann, og som må bære sorgen over å ha tatt livet av et annet menneske. Men vi skal også høre historien om tilgivelse og forsoning, og om møte med en prest som forandret alt. En mann i 30-årene innrømmer å ha tatt livet av en mann fra Sørum som har vært savnet siden søndag. Andreas Ribe Nyhus ble dømt til 14 års fengsel for forsettlig drap under særdeles skjerpende omstendigheter. Han tok livet av sin samboers tidligere kjæreste og ble ikke trodd når han hevdet at han handlet i nødverket. Før den dramatiske hendelsen i februar 2010 var Andreas en helt vanlig mann, uten noen kriminell bakgrunn. Han hadde god utdannelse og jobbet som konsulent i næringslivet. Men denne dagen begår han en av de mest alvorlige handlingene et menneske kan gjøre. Etter dommen befinner han seg plutselig innelåst på en celle 20 timer i døgnet. I fengselet opplever Andreas et møte med Gud, og i denne episoden skal vi høre historien om hva som skjedde, og hvordan det er mulig å forsone seg med tanken på at man har tatt livet av et annet menneske. Tenker du at du er drapsmann? Nei, eller... Nei, jeg er jo ikke det i den forstand at jeg holder på å drepe folk. Det gjør jeg jo selvfølgelig ikke. Ikke sant? Så det er ikke noe som vedgår. Men når jeg googler Andreas Ribe Nyhus, så står det drapsmann i nesten alle overskrifter. Jeg vet det. Jeg får så lite støkk hver gang jeg ser det, fortsatt. Fordi det er ikke det jeg tenker i hverdagen. Jeg er jo bare Andreas, sant? Jeg er jo ikke drapsmannen Andreas, det er ikke mitt selvbilde det. Jeg trodde jo aldri at jeg kunne vært det, for å si det sånn. Og jeg husker jeg tenkte at, jeg skrev jo faktisk om ondskap i min hovedfagsoppgave. I filosofi? I filosofi, og da hadde jeg veldig klart for meg at vi kan alle bli offre. Sant? Forferdelige ting kan skje med oss alle, og ingen er nødvendigvis mektig nok til å stoppe det, eller... At de fæleste ting kan skje med oss alle, men vi kan alltid velge om vi vil bli gjerningsmann. Så jeg tenkte at der var det liksom et slags grunnleggende skille. Og da følte jeg meg veldig sikker på at jeg skal i hvert fall aldri bli en gjerningsmann. Og plutselig er jeg det. Det var jo ganske sjokkerende å ta det innover meg, at jeg hadde gjort det jeg hadde gjort. Det er det jo... ganske mange år tilbake. Mm. Men når jeg leser i alle fall referatet fra dommen, da har jeg ikke lest hele dommen. Nei. Så ser jeg jo at du forsvarer deg ved at det er i nødverge. Mm. Og retten tror deg ikke. Nei. De mener tvert imot at selve drapshandlingen nærmest er en avrettelse. Mm. Og du dreper denne mannen med øks og mange hugg med skarp. Mm. Egg. Mm. Hvordan reagerte du på dommen? Jeg reagerte vel med vantro, egentlig. Fordi jeg var veldig lenge ganske selvrettferdig. Jeg følte at jeg hadde... Eller jeg tror jeg tenkte at jeg måtte handle sånn. Det var ikke noe... Jeg kunne ikke gjort det på en annen måte i akkurat i situasjonen. Så gikk det over styr. Ja, var du ruset? Nei, det var ikke det. Mistet du? Jeg mistet ikke egentlig alt litt. Du kan huske ting? Ja, kan huske alt. Og du tenkte heller ikke selv i etterkant at du var uberegnelig i gjerningsøyeblikket? Nei, det var ikke. Og så befinner du deg i et høyrisikofengsel, en time lufting i døgnet, ellers er du inne på en liten celle. Ja. Hvordan beskriver hvordan livet ser ut
for deg der og de første månedene og årene? Ja, i starten så satt jeg på sånn varetektsavdeling. Vi var innelåst på cella nesten 20 timer i døgnet. 19,5 kanskje, noe sånt. Så det aller meste av tiden er inne på cella. Inne på cella. Det var en seng, enkel seng med en enkel madrass. Det var en pult, en enkel stol. Og så var det en slags ståldo som stod rett innenfor døra. Der må du være da, med deg selv. Det var mulig å se på TV, det var en sånn liten TV-skjerm. Så i starten så jeg litt på TV, og så ble jeg veldig fort. Jeg tenkte at det der går ikke an, jeg kan ikke sitte og se på TV. Så jeg må ha et prosjekt. Og jeg begynte å skrive og lese da. I starten fikk jeg ikke tak i noen bøker, men etter hvert så fikk vi litt bibliotek og tilgang til noen bøker da. Så jeg skrev dagbøker og refleksjoner, og etter hvert så ble det veldig sånn systematisk dagbokskriving. Fra den dagen til den andre, hvor det ikke skjer noe som helst? Ja, men det skjer jo noe inni meg da. Med det du skriver om? Ja. Tankene dine? Ja. Følelsene? Følelsene. Veldig mye om ikke sant, hva er det jeg har gjort, hvem er jeg nå, hva har dette gjort meg til, eller... Så veldig lenge tenkte jeg at jeg er jo ikke et ordentlig menneske mer. Et ordentlig menneske gjør ikke noe sånt. Og hva er jeg da? Så jeg satt og måtte liksom balet med disse liksom, refleksjonene, tankene. Ja, veldig mange timer hver dag da. Hvor langt fram klarte du å tenke? Hvor positivt klarte du å tenke om fremtiden? Vil du tenke at det lå et alminnelig liv etter dette? Nei. Det trodde du ikke? Nei. Jeg klarte ikke å tenke om fremtiden i de årene jeg satt på lukka fengsel i hele tatt. Da var fremtiden bare helt svart. Det er jo sånn at når du sitter på lukka fengsel, så vet du ikke hvor lenge du skal sitte der heller egentlig. Du kan kanskje, hvis du heldig kommer over til mildere soning, men det er jo ikke sikkert du får det. Det kan godt være du må sitte hele lommen på lukka fengsel, egentlig. Så det er litt sånn uklart. Og jeg visste jo ikke hva kommer livet mitt til å bli etter det her. Jeg tenkte veldig lenge at kanskje jeg må bare dra bort. På en måte liksom bare liksom, på en måte forsvinne i utlendighet på et vis der, ikke sant? Få et nytt navn og bare bo i et eller annet land som kan starte på nytt nærmest. Da. Så gikk jeg ned i en veldig dyp depresjon da den endelige dommen falt. Og da var alt helt mørkt. Altså, det var sånn... Da tenkte jeg ofte om at jeg bare må ta livet mitt. Jeg tenkte at ingenting har mening mer. Det er ikke noe å leve for. Jeg er et avskyelig menneske som ikke har... Altså, hvorfor skal jeg leve mer sånn, i forhold til andre mennesker når jeg har gjort noe sånt? Jeg kunne ikke klare seg for meg at det var mulig å på måte, stable på beina et ordentlig liv i det hele tatt. Jeg ble egentlig sittende liksom, en slags dyp, mørk hengemyr altså, i mange måneder. Og så begynte det, så var det akkurat som den depresjonen gikk over en slags sinne eller aggresjon. Og det tror jeg kom av, altså jeg så hvordan de andre fangene på en måte taklet sitt fangeskap da. Et sinne rettet mot ikke, fengselsbetjenter og system? Ja, ja. Blant annet. Og mot liksom... ja, altså det er for så mye å være sint på i fengsel. Og så når jeg ser tilbake på det, så tenker jeg også at sinne var en måte å... Altså det er en kraft i sinne som måtte, kan dra en opp da. Når man ligger helt nede, så er det måtte, akkurat som sinne kan skape en retning og fokus. Jeg vet at du har vokst opp på Birkeland. Mm. Og der vokser man vel ikke opp uten å ha påvirkning fra kristentro, og både hjem og bedehus, og du var jo aktiv i bedehus og kirke ganske lenge. Ja, det var det. Men
Tro på Gud hadde du lagt bak deg. Jeg hadde lagt bak meg. Mm. Du hadde fylt det rommet med filosofi. På en måte, ja. Mm. Så du har ikke Gud å lene deg på i alle fall. Nei. Så får du en invitasjon til en retrit i fengslet. Ja. Hva går det ut på? Eller hva var det du ble invitert til? Ja, jeg var egentlig ganske skeptisk. Skulle den være religiøs? Altså, skulle den være åndelig? Ja, så vi fikk en slags dobbelt beskjed at det er en ignatiansk retrit. Det skulle være 3 uker, og det skulle være stille. Tause måltider? Tause måltider, tause til dagen. Man skal jobbe med seg selv, og vi skulle gå gjennom mange øvelser som handlet om personlig utvikling. Men du var jo ikke troende. Nei, det var ikke trosavhengig på noen måte. Det var for alle. Og det er laget av Ignatius, men det er en måte tilgjengelig for alle. Det er ikke noe avhengig av noe tro på noen måte. Det var greit, men selv... Jeg var nok kanskje ikke så veldig utgangspunkt interessert i opplegget. Det som fristet, det var at vi skulle være på en egen avdeling. For dette var den varmeste sommeren. Det var 2014, det var kjempevarmt. Og vi hadde jo bare en time lufting om dagen, og vi fikk beskjed om at vi kan lufte i mange timer hver dag. Så det var egentlig min hovedmotivasjon. Og så måtte vi skrive en liten søknad, og da skrev jeg litt sånne andre ting for det, som jeg tenkte at de ville høre da. Men i denne prosessen, ja, må du ha begynt å hente noe, fordi at det skulle være et tilgivelsesritualet. Ja, det skulle. I denne retriten. Ja. Og der hender det noe. Fortell meg hva som skjedde. Der hender det noe. For nå handler det ikke bare om sol og lufting. Nei, det gjør ikke det. Ganske fort så tok faktisk hele retritopplegget meg. Jeg klarte ikke å bare stille meg likegyldig til det. Jeg merket at dette, det gjør noe. Det gjør noe med meg. Det begynner å jobbe i meg, på en måte. Jeg tok øvelsene mer og mer på alvor. Og så kom vi til dette som da var kalt sort fase. Sort fase var bare noen få dager, 3 dager, tror jeg. Og vi skulle gå inn i synd og ondskap. I eget liv? Eget liv. Så... Da var oppgaven å skrive ned så å si alt det gale man har gjort. Og da begynte jeg å skrive om drapet på nytt. Vi fikk beskjed om at meningen er at vi skal på en måte, nær sagt, skrive ut synden vår, og så skal vi få tilgivelse for det etterpå, sa de. Og jeg tenkte at ja, right. Det tror jeg ikke noe på. Men jeg skal nå ta på alvor og skrive det ordentlig ut. Skrive så ærlig jeg kan. Tenke liksom ordentlig over hvorfor det skjedde, hva tenkte jeg, hva følte jeg, og så videre. Så jeg skrev alt det ut. Vi fikk også beskjed om at dette ikke vises til noen, da. Og det var egentlig på en måte også litt godt. Det var ingen som skulle lese det? Ingen skulle lese det. Så vi skrev det ut, og jeg brukte mer enn et døgn på å skrive. Jeg skrev masse. Og så skulle vi putte en konvolutt. Og konvoluttene skulle vi henge på et kors. Så skulle vi gå ut alle sammen, ut i bak, eller denne luftegården. Og der skulle konvoluttene brennes. Tiden kommer og vi skal gjøre det, så blir vi stående litt og nøle alle sammen. Og så går ene frem og spikker opp til korset. Og neste mann til slutt så har alle hengt disse konvoluttene på det korset. Og alle er veldig sånn... Nå er det alvor. Det er veldig alvor. Og alle har nesten en sånn grimas i ansiktet. Og sier det på den måten. Det er liksom, alle er sånn askegrå og tunge. Ingen sier noe. Bare vi går veldig stille ut. Og så rives de ned. Og de brennes. Og Kjell, som var presten der, sier at nå brenner syndene så på. Så går han rundt og gir oss synsforlatelse. Han kom bortover, og så legger han hånden på skuldra mi. Og sier at mine synder er til på vegne av Gud. Og
plutselig så føler jeg noe jeg aldri hadde ant så jeg skulle føle, nemlig at det føltes som det var tillit. Og som at noen tilga det jeg hadde gjort. Og det var helt overveldende, rett og slett. Jeg kjente at det var en der som tilga meg. Da hadde jeg ikke noe annet valg enn å begynne å tro på Gud igjen. Det var så konkret. Så konkret, ja. Som om det virkelig skjedde. Ja, det, ikke bare som om. Det, det skjedde? Ja. Du trodde det? Ja, og jeg kjente det. Det var et vendepunkt. Det var et vendepunkt, og det var der jeg kom tilbake til Gud. Det var galt å si. Var det et nederlag? Nei. Nei, det var ikke noe nederlag. Nei, tvert imot. Ja, for du hadde vært veldig selvbevisst at du hadde jo på en måte tenkt det der vil du ikke ja, det er det. Identifiseres med. Absolutt. For du hadde, hva slags gudsbilde hadde du fra før? Altså, jeg hadde nok et ganske egentlig litt sånn negativt moraliserende gudsbilde. Gud som sitter sånn og sier nei, nei, og som ser dine tanker, ord og gjerninger, og rister på hodet, og opp med pekefingeren. Så jeg husker at Kjell, han sa noe veldig fint på den retriten ganske tidlig. Det med å rive ned gudsbildene deres. Nei. Ja. Og det tok jeg veldig til med, altså. Fordi jeg er nesten alltid feil. Hvis du skulle beskrive det gudsbildet du har nå, da? Så er det mye mindre konkret, sånn, som at liksom, Gud er god. Liksom betingelsesløst god, tenker jeg. Hjelp det deg til å forsone deg med deg selv? Ja. Du har forsonet deg med han som gjorde dette? Ja, ja det. Henger det sammen på en måte, dette å være forsonet med Gud, og tilgitt av Gud, og kunne tilgi seg selv? Ja, så, det er ikke sikkert det nødvendigvis gjør det, men for meg så hang det veldig godt sammen, ja. Og det var, virket som det var en forutsetning. Jeg skal ikke si at det må være sånn, men jeg tror i hvert fall det er en veldig god vei til å bli forsonet med seg selv. Det kan godt være man kan bli forsonet på andre måter også. Men det jeg ser er jo at det er veldig mange som ikke blir forsonet med seg selv. Mm. Det er veldig mange som ikke tar et oppgjør med det man har gjort. En gutt ble farløs den dagen. Ja. Du drepte han. Mm. Har det vært mulig å gjenopprette noe i forhold til det? Det tapet som aldri kan. Er det en del av forsoningen? Ja, altså det ble jo en naturlig neste del, ja. Som du synes du måtte gjennom, eller? Ja. Hvordan skjedde det? Nei, det var faktisk han som tok kontakt med meg etter hvert. Han sendte meg en SMS og lurte meg kanskje på hvem jeg var. Og så hadde vi ganske mye kontakt på SMS en periode, og så traff vi hverandre. Det var jo veldig, ja, det var veldig sterkt. Og det var utrolig at han virkelig... Altså han sa at han tilga meg da. Det var jo helt enormt å høre det. Kan jeg spørre hvor gammel han var da? Ja, kanskje 25 eller sånt. Presten i Paulus kirke, Inger, ja. Hadde noen sånne temakvelder hvor de inviterte noen gjester for å intervjue dem. Ja. Og nå trengte hun en gjest som kunne snakke om skyld og tilgivelse. Ja. Og så er jo faren hennes fengselsprest. Mm. Og hun spør faren sin om et tips, om han kjenner noen som hun kan spørre. Ja. Og han tipser om en som heter Andreas. Mm. Og spør deg om det er greit at hun kontakter deg, og det gjør hun. Mm. Og du er i Paulus kirke, og det blir jo suksess. Mm.
har jeg skjønt. Ja. Ikke sant? Det kan man si, på flere måter. Og hun synes dette er så strålende at hun inviterer deg til middag neste gang det er permisjon. Og på et eller annet tidspunkt tørte du å kysse henne en vårdag. Ja, eller, det vil si, det gjorde jeg ikke. Det gjorde du ikke? Det var hun som turte å kysse meg. Det er ikke sant. Jo, det er sant. Jeg ville det lenge, men jeg klart turte ikke helt å ta det. Og det skjønte hun? Ja, jeg tror hun skjønte det. Skal det bli noe her? Skal det bli noe som hun? Ja. Det er jo nesten, det er en fantastisk historie. Og så er det sånn at 4. juni i 2019 er en stor dag. Hva er størst? Fri eller frieri? Oi. Det er, altså, på en måte så føles det som det henger litt sammen. Fortell hva som skjedde. Ja, det var jo løslatelsen da. 4. juni 2019. Da hadde du sonet ferdig. Da hadde jeg sonet helt ferdig. Så da var jeg helt fri. Og jeg var så fri at jeg ikke fikk betingelser, som det kan hete da, som noen får. Så jeg var helt ferdig. Da hadde jeg sonet nesten 9,5 år da. Men så hadde jo jeg selvfølgelig planlagt noe som ikke de andre visste. Jeg hadde tenkt å fri. Ikke bare tenkt, jeg gjorde det. Jeg fridde den dagen. Foran alle sammen. Hvor sikker var du på et ja? Litt mer enn 50% i hvert fall. Men jeg var ikke 100% sikker på det. Jeg var ikke helt sikker på om det var riktig å gjøre det i den anledningen heller. Men så tenkte jeg at ja, kanskje jeg må være litt modig og hopp i det, tror at det kanskje kan falle i god jord da. Og hun sa ja. Hun sa ja. Ja. Fengselspresten. Nå, din svigerfar. Ja. Kjell Nyhus. Vi spurte om han ikke kunne si noen ord til deg og fortelle liksom, litt fra sin vinkel, hvis du holder den. Skal den? Ja. Og klikke på han. Skal jeg bare... Skal vi ja? Kjære Andreas. Oi. Det lå ikke akkurat i kortene at vi to skulle møte hverandre. Ingen hadde sett for seg at vi en dag skulle være i Halden fengsel, men det var vi begge to på et tidspunkt for 9 år siden. Da møttes vi tilfeldig, og vi begynte å snakke om en retreat som skulle være i Halden fengsel. Og du spurte meg om det var lov å ha med seg litteratur, og ganske spesielt spurte du om det var lov å ha med seg noen tekster av Platon og Augustin. Hvis det nå ble slik at du skulle være med. Det sa jeg var helt ok, men jeg tenkte jo inni meg at det var et ganske sjeldent spørsmål å få. Og jeg tenkte at dette her må være en interessant kar. Du ble med, og vi fant tonen. Jeg ble glad i deg. Jeg lærte deg å kjenne som en sannhetssøkende gutt. En oppriktig og ærlig gutt. En klok gutt, og det var veldig fint å ha samtaler med deg. Den største overraskelsen kom likevel mange år senere, da jeg fikk en telefon fra datteren min som fortalte at dere to hadde blitt kjærester. Det er klart det var mange overveldende følelser og tanker som kom, men som du vet, Andreas, både Anne og jeg er takknemlig og glad for at du har blitt vår svigersønn. Og nå har vi fått enda en glede, for du har også blitt far til et av våre kjære barnebarn. Vi er takknemlig for at du har blitt en del av familien vår, og ønsker deg alt mulig godt for deg og familien din videre. Ha det godt. Det er vakkert. Det var jo nydelig. Det er vakkert. Rett og slett. Ja, han er jo virkelig drømmesvigerfar, det må man jo si. Her satt. Ja. Når du og Ingrid skulle forenes, så var det viktig for henne, og det var viktig for deg, har jeg lest, at hun fikk innsyn i dommen. Mm. Ja. Og lese 10,000 sider med dagboksnotater. Ja, du har ikke akkurat lest alt det da. Hun har ikke det? Nei. Det var ikke så spennende lesning. Nei, ja, det blir langt også. Hvorfor var det viktig? Hun må vite alt som står i dommen, alt liksom, folk kan liksom, vite om meg på en eller annen måte.
Det må hun vite. Det kan ikke være sånn plutselig en eller annen kommer og sier «Hei, har du hørt at han...» Eller «Har du lest dette egentlig?» og så videre. Altså, jeg føler at vi kan måtte ikke... For det blir liksom som å starte på en sånn litt falsk grunnlag, da. Ja. Så vi måtte ha en dag hvor vi leste dom. Og hvor jeg var kjempenervøs. For jeg hadde jo fortalt den det, men likevel, det er annerledes. Det er, ikke, liksom, ja, liksom, det er mine ord, og det som står i dommen, og det er kanskje, den er kanskje enda mer sånn, sånn utpenslende på de virkelig liksom, detaljene da, som er fæle. Ja. Og jeg visste faktisk ikke hvordan det ville gå, om hun ville synes er det er det greit eller ikke? Så jeg satt sånn mens hun leste. Men så sa hun bare ja. Ja, ja hva da? Ja, da har jeg lest det. Og ja, er det... Ja, hva synes du liksom? Ja, nei, hun... Det var vel fælt å lese, men det forandrer ingenting. Sånn. Det er vakkert. Så det var veldig godt. Det var veldig godt. Så, rett og slett. Ja. Vet du hva? Jeg bare ønsker deg lykke til, og dere. Ja. Med livet. Ja. Med jobb. En ny datter. En datter. Det er jo så strålende. Så jeg bare sier tusen takk for at du ville dele din historie med oss. Tusen takk. Her i Plussprat. Ja. Takk for dere som har fulgt med på dette. Del det gjerne med flere. Vi minner om de daglige plussordene på Instagram og Facebook. Et minutt hver dag, et nytt tema hver uke. Og så legger vi ut nye plussprat sånn cirka hver 14. dag. Det kommer mer. Takk for det. BRG-gruppen har gjort det mulig å lage denne episoden av Plussprat, sammen med møbelfabrikken Christensen og Christensen.